Norsk Vannblom 3 år. Det Queen's White Calista. Oppretter Turid Gulvik Trondheim. Eier og utstiller Karen Beate Jonassen Kristiansen. Den hopper av god sprangmodell med pent hode og god type. Verden formet hals, velmarkert manke. Steil skulder, god dybde, godt kryss, gode høver, taklende frembølsføring, trang beinføring bak i skritt og trav. Kort skritt, veivind og taktfast trav. Taktfast galopp med god bæring. 8 på rasetype og preg, 8 på kropp, 7,5 på bein, 7 på bevegelser, 7,5 i helhet eksteriør. Hoppa har fått 10 på lynne, og den har ikke vist bruksprøve i dag, og har selvsagt ikke prestasjoner. Men det er helt greit for rasen og alder. Og den har i dag fått 3. premie, og vi gratulerer.